Hvorfor er det viktig å rekruttere fosterforeldre med en variert tros- og livssynsbakgrunn? Det jo sånn at alle barn, også de ungene som i barnevernet, har veldig forskjellig personlighet, bakgrunn og behov. Og skal vi gi dem den beste hjelpen, så trenger vi også flest mulig fosterhjem og ulik bakgrunn å kunne velge mellom. Så både når det gjelder kultur og religiøs bakgrunn, så det viktig at vi kan ha litt flere å velge mellom. Og derfor tror jeg at de ulike tros- og livssynsorganisasjonene kan hjelpe oss veldig med å rekruttere nye fosterhjem. Ja, hvordan tror du STL kan hjelpe til med denne rekrutteringen? Altså, det jo sammensatt på den måten som gjør det enkelt å få flere fosterhjem med ulik bakgrunn. Og så det unike med at den har lokale trosamfunn rundt forbi hele landet. Og det gir jo muligheten til å nå ut til veldig mange familier. Og veldig mange lytter veldig til om det imamen, eller om det presten eller pastoren. Og derfor så tenker jeg at det gir en unik mulighet til å kunne klare å rekruttere flere.